San Carlo alle Quattro Fontane, den andre kirken på høyderyggen. San Carlo alle Quattro Fontane er så liten og ligger så trangt at noen forplass ikke kom på tale. Tvert om er det slitt ned en midtrenne i det smale fortauet etter alle som opp gjennom århundrene har måttet gå på rekke langs fasaden. Fasaden, som ligger tett inntil gatehjørnet, er presset sammen i bølger for å få plass. I hjørnet ligger en av fire skråstilte fontener som markerer krysset mellom to snorrette gater fra 1500-tallet. Denne kirken San Carlo, som har fått kjælenavnet San Carlino, den lille Karlskirken, sammenfatter hele virksomheten til arkitekten Borromini. Interiøret var det første av betydning han bygget. Det ble påbegynt i 1638, mens fasaden var det siste og sto ferdig i 1667. Fasaden, som har to etasjer med søyler, kurver seg inn fra hjørnet og bølger seg ut på midten, alt i ett sveip. I en nisje over inngangen står helgenen Sant Carlo Borromeo i bønn, han som kirken er oppkalt etter, og som var en av de viktigste pådriverne under motreformasjonen. Engler på hver side krysser vinger over ham og peker opp mot et lite vakthus med vindu i annen etasje. Og øverst brytes gesimsen av en stor oval som skråner ut over gaten med et maleri som for lengst er visket bort. San Carlinos fasade er som en fritthengende gobeleng som er festet til kvartalet med ovalen som brosje. Samtidig er ovalformen også en replikk til innerrommet bak, som presser på og vil ut, og som får teppet til å svinge. I San Carlino kommer man rett inn i langaksen som bølger seg frem til hovedalteret i enden. Alt er hvitt. Søylene og bjelkebåndene i første etasje, buene som bærer kuppelen i annen etasje, og kuppelen selv med sin hvelvede form under lanternen og lyset. Bare rundt altertavlene er det brukt gull, og i taket over lanternen med stråleglansen om treenigheten. Høyden er svimlende og inneholder et budskap om den troendes streben fra konflikt til ro og fra mørke til lys. Nederst blant søylene er det tussmørkt, og veggene vrir seg som i en kamp mellom ute og inne. Rommets ovalform klemmes til et kors av trykket utenfra og mottrykket innifra. Slik avbilder veggene også det konfliktfylte i selve menneskesinnet, som stadig er under press mellom gode og onde krefter. For i en kristen forestilling er verden utenfor kirkerommet full av synd, som alltid vil true det gode, og det må det gode stå imot i form av et kors. For å få hjelp i livskampen må mennesket derfor heve blikket mot himmelen. Over buene som reiser seg mot lyset i lanternen fremstår kuppelen som en ren oval, for nå har det gode seiret, det er ikke mer press og vingling, og som en avklaret form hever himmeltaket seg over rommet. For stedet der hvelvingen skulle hvile ned og møte sine buer, er skjult av en bladkrans som får kuppelen til å sveve. Og de rike kassettformene som brer seg over hvelvflaten, er perspektivforminsket oppover, og får kuppelen til å stige. Barfotbrødrene som bygget San Carlino var fattige. Borromini tok seg ikke betalt for arbeidet, mot at han skulle bli gravlagt i krypten under kirken. Det ble han ikke, for som selvmorder var han utstøtt fra hellig jord. Men i alt ellers er den lille kirken et monument over Borrominis egen selvfølelse, trangt og tett, komplisert og konfliktfylt, og med en voldsom dragning mot en guddommelig forløsning. På samme måten som Sankt Andrea al Quirinale også er et uttrykk for Berninis verden. Åpen og avklart, glansfull og elegant, og med en sanselig beskrivelse av livets gleder.
Utenfor San Carlino og vel ute av det trafikerte krysset med de fire fontenene, går vi straks ned den bratte Via delle Quattro Fontane, som ender i Piazza Barberini i bunnen av løpet. Halvveis i skråningen går vi inn porten til høyre, og den fører gjennom en liten forhage frem til det mektige Palazzo Barberini.